Jeg heter Kjell Arne Dalunker, kommer fra Vang i Valdres, sønn ved et ytesenter i Vang. I butikken har vi forskjellige varer. Vi har sønnens produkter, stort sett alle. Og vi har en del hvite varer. Vi har også litt verktøy, vi har varmepumper. Vi har alt som har med lys og varme ellers. Og ja, litt små ting som kan passe for friluftsfolk. Men vi er stort sett spesialister på elektriske installasjoner i hus og hytte, men vi har jo vært flinke på dette med solcelleanlegg og vannplasser og den biten der, og på gass. Vi har drivet med dette siden i 1978, så vi har jo ganske brei erfaring og god kunnskap med det meste av det der. Nei, vi tilbyr stort sett kundene dere ønsker å spørre om, og vi prøver å strekke så langt vi kan. Vi har faktisk alltid fra møka på en hyttedør til å sette på litt varme, og vi hjelper litt om alle installasjon som trengs for å få til en mer komfortabel hyttetilværelse. Altså, mitt favorittprodukt som sønnen min lever av, det er vel da Ballas har jo vært en einer i mange, mange år, men vi har jo da fått den nye gassovnen som da altså den går bare, avkastning går rett ut og luft rett inn, som vi da ser en veldig sikker og veldig god ovn. Vi har montert noen slike og hyttefolk, og det er veldig godt fornøyd med den type ovn. Så den tror jeg kan være en god fremtid for mange fjellhytter da.